Da er det litt fysisk arbeid. I tillegg til de to, eller i tillegg til det hovedlagret vi har i Stormberg, så har vi også to bufferlagre som vi har måttet utvide med for å håndtere ordremengden og for å håndtere alle de varer vi skal lagerføre. Og nå har vi vært oppe og hentet paller på det ene av lagrene, eller du sier på hovedlagret. Og det er i forbindelse med at vi holder på å rigge opp ny lagerinnredning på et av bufferlagrene. Vi har hatt en stor kapasitetsutfordring i Stormberg de siste ukene, og kanskje månedene. Og det er i forbindelse med at vi har hatt en eksplosiv vekst i nettbutikken vår. Vi må stoppe seg her, så vi får anholdet. Ok. Flott. Og i forbindelse med veksten i nettbutikken, så har vi da håndtert veldig mye mer småordre enn det vi gjorde tidligere. Og vi har merket det i forhold til kapasitet, at det er stor forskjell på tok 20.000 ordre av 1.000 kroner enn 1.000 ordre av 20.000 kroner. Så vi har ikke klart å raskt nok få opp kapasiteten i forhold til antall ordreplukkere. Og det har gjort at vi har, for alle de som handler nettbutikken vår, har merket at vi i det siste ligger litt på etterskudd i forhold til utsendelsene. Normalt er det inni 24 timer vi sender ut. I det siste så har vi ligget på etterskudd i forhold til det. Det har både blitt 2 og 3 dager innimellom. Og også til forhandlere våre så har vi ligget på etterskudd med ordre, utsendelsene og håndteringene. Så derfor så kjører vi en liten dugnadsinnsats nå de dagene her. Begynner dagen etter valgedagen med en skikkelig offensiv. Så nå er det innkjøpssjefen vår som holder på med pallestabloen her. Vi har med oss en av designerne som stiller opp. Vi har designsjefen som også jobber dugnad nå, dagleder i Stormberg Logistikk, økonomifolket vår, selgerne våre. Så nå gjør vi en skikkelig ekstrainnsats og styrker lager- og logistikkteamet her noen dager, slik at vi klarer å få varene fort nok ut til kundene våre. Så dette er jo nesten som en liten treningsøkt, for å bevege seg litt grann. Ikke bare kontoret som sitter på kontorpulten, så dette lir vi. Fysisk trening, det er bra, det lir vi. Så nå skal vi sørge for at vi får kapasiteten raskt igjen på lagret, for å utvide de to tilleggslagrene våre, slik at vi igjen kan klare å levere varer på ca. 24 timer.